Historie, filosofi, forelesning av Andrew Thomas, 41, på historie, filosofi på VG2. Vi skal beskrive i dag Platons politiske filosofi. Og Platon pleier å være den første, eller det første kapitlet, selv om Solon har vært demokratiets far, så er Platon på en måte statsvitenskapens far. Han er den første som reflekterer om politikk, og den første som skriver for eksempel om en idealstat, og ja, som pleier å være på side 1 i politisk idehistorie. Og dermed skal vi denne uken sammenligne hans Aristoteles sine syn på staten. Den mest berømte fortellingen bak Platons verk er hulelignelsen. Og det er nok hulelignelsen som dere bør minnes, og som dere bør gjengi når dere er i eksamen og noen spør om å si noe om Platon. Det er hulelignelsen som folk sier ligger bak filmen The Matrix, og dere finner hulelignelsen i boka også. Men først og fremst så er den skrevet i Platons store verk om staten. Og dermed er den en del av hans politiske ideer. Dere finner hulelignelsen på sider 103-104. Men det er en gjendiktning på en måte, det er ikke det som er selve teksten fra Platon. Jeg skal også bare fortelle dere hulelignelsen, fordi den er utrolig morsom og viktig å huske, og viktig å høre på og forstå. Hulelignelsen forteller oss om en gruppe mennesker som er fanget i en hule. De sitter foran en vegg, og de ser alle sammen i en retning, nemlig mot veggen. De kan ikke se hverandre, og de kan ikke se hva som foregår bak dem. De er lenket på en slik måte at de ikke kan snu på noen måte. Hele livet deres er den veggen. Hvis de kunne snudd seg, så hadde de sett at bak dem er en vegg til, men den veggen bare går halvveis opp hullen. Og hvis de hadde kunnet stått opp og snu seg, så hadde de sett at bak den veggen så var det både en brann, og det er mennesker mellom brannen og menneskene som da fraktet ting frem og tilbake. Og dermed, siden vi har brannen og lyskilden helt bakerst i hulen, også mennesker med ting, også en vegg, også menneskene, de opprinnelige menneskene som er fanger, også veggen foran dem, så det blir skygger på den veggen som alle fangene ser på. Og de skyggene kommer fra lyskilden selvfølgelig, og de fremstiller de tingene som fraktes frem og tilbake av de menneskene som går ved siden av veggen. Ok, men som dere kan forestille dere, disse menneskene, det eneste de ser i hele livet sitt, er disse her skyggene. Og disse skyggene som går på veggen foran dem, det er hele livet deres. Det er det de klarer å snakke om. Det er det eneste de forstår i livet, er disse skyggene. Men forutsigbart nok så er det én person som klarer å vri seg løs fra skyggene. Nei, fra lenkene selvfølgelig. Og han, det er selvfølgelig en han, han kommer seg bort fra sine lenker og står opp og snur seg. Og det første som skjer er at han blir fullstendig blind. Han ser ikke noe som helst, fordi det er den første gang han har sett på et lyskilde. Og dermed ser han plutselig ingenting. Etter hvert så vender øynene hans til lyset, og han forstår hva som foregår. Han ser disse menneskene, han ser veggen, han ser tingene som fraktes frem og tilbake i hulen.
og forstår at de skyggene som han har sett på hele livet sitt, er bare skygger. Etter hvert så klatrer han over veggen og finner disse menneskene og følger han, og så følger han noen av menneskene som frakter ting for en gang tilbake, og følger dem mot lyset. Så først ser han peisen, og så kommer han seg ut av hulen. Og det første som skjer nok en gang er at han blir fullstendig blind, fordi han har aldri sett sola før, og sola er altfor lyst og sterkt for hans øyne. Så han går rundt og snubler på ting og klarer ikke å se ordentlig. Men etter hvert da også, så vender hans liv, hans øyne seg til lyset, og han klarer å se busker og dyr og kaniner og syltetøy og bier og mennesker og trær og skyer og gress og alt som er. Og han forstår hvordan livet faktisk er, med ting, med liv, med farger, med skjønnhet. Og han blir glad. Det er en vakker historie. Men da så bestemmer denne mannen seg å gå tilbake, og han syns synd på alle de menneskene som han har forlatt i hulen. Så han klarer å gå tilbake inn i hulen, og med en gang så blir han blind, fordi han er vant til sola. Og så går han tilbake inn i hulen og ser ikke noe som helst, fordi hulen er mørk og fæl. Og når han kommer fram til det stedet der han hadde vært fange, så snakker han til sine tidligere venner og forteller dem om alt som han har sett. Og han prøver å hjelpe dem, men de sier, nei, kom deg bort, du er gæren i huet. Det er bare tullprat det de snakker om. Og da prøver han å rive av dem lenkene, og han prøver å fri dem fra deres fangenskap. Men da blir de i hvert fall forbannet på ham, fordi det er vondt, og de har blitt støle når de sitter og ser på veggen. Og til slutt, når han virkelig maser, og han virkelig tar på dem, og plager dem noe vanvittig, så tar de ham, og de dreper ham. Platons hulelignelse er nok ikke den vakreste og morsomste historien i verden. Og Platon var nok ikke den hyggeligste menneske å være sammen med. Han var nok en dyster fyr. Dere ser her med denne hulelignelsen en tydelig referanse til Sokrates, som prøvde å befri folk fra deres fordommer og få dem til å forstå virkelig sannhet og virkelighet. Sokrates er da Platons mann som kommer ut av hulen og blir drept til slutt. Men vi ser også Platons idélære bak dette, med at jo mer vi befrir oss fra våre sanseinntrykk som vi er fanget i, jo mer vi klarer å forstå sann virkelighet, altså ideene bak ordene, ideene bak virkeligheten, som gjør at vi klarer å få til kunnskap. Og dere husker idélæren som vi har snakket om før, og det er nok det som ligger til grunn for hulelignelsen. Men Sokrates gjør noe veldig rart når han snakker sammen med folk i diverse dialoger, blant annet i dialogen Theaetetus. Så når de snakker om for eksempel kunnskapslære, om hvordan vi vet ting og idélære, han sier at slike tema hører til høyere makter, de er politiske tema, de hører til politiske ledere. Og dermed er det en tydelig politisk moral bak ikke bare hulelignelsen, men også hele idélæren. Når man først snakker om kunnskap, så snakker man også om politikk fra Platon. Og det er derfor det ikke er så rart at hulelignelsen, som snakker om virkelighet og kunnskap, finner sted i en bok om staten, om politikk. Selve boka gir seg ut for å være et verk om moralfilosofi, og åpningsspørsmålet er relativisme, som vanlig. Altså det er nesten alle dialogene begynner med et uttrykk om relativisme. Og det vanligste sitatet er fra Protagoras, som sier at mennesket er alle tings målestokk. Men boken om staten av Platon begynner med uttrykket «might is right». Hvorfor skal ikke jeg gjøre det jeg vil? Og masse moralfilosofi etterpå har tatt dette som utgangspunktet.
Det er Thrasymakus som er Platons samtalepartner her, og han spør hvorfor være moralsk? Jeg blir alltid lykkeligere hvis jeg lar være. Så hvorfor skulle jeg gjøre det jeg bør, det dere sier at jeg bør? Jeg vil mye heller bare ta til meg alle penger og makten som jeg kan. Så denne, da blir det en sånn moralsk teori, og det er to koblinger til politikk innenfor denne moralske teorien. Den første er det som Platon gir som en grunn til å studere byen og ikke bare mennesket. Han sier at vi ser rettferdighet tydeligere i stater enn i mennesker. Menneskers forhold er altfor små. Hvis vi ser på en stat, så hvis vi først forstår hva en rettferdig stat er, så kommer vi også til å forstå hva en rettferdig menneske er. Men det er også en større undertone til alle Platons ideer om politikk og kunnskap. Og det er at bare gode mennesker som kjenner til sannheten, egner seg som politikere. Og det er nok det som er Sokrates, som var den historiske Sokrates sitt program å danne gode politikere. Fordi selv om Sokrates var politisk engasjert og hadde politiske verv og prøvde å danne gode politikere, så ser vi at Platon trakk seg mye mer tilbake. Han etter hvert så ble han rådgiver for en tyrann i Sicilia, men utover det så det gikk ikke særlig bra, for å si det sånn. Utover det så var han ikke særlig politisk engasjert, fordi han er først og fremst opptatt av kunnskap og moral. Men vi ser at han i hvert fall har en teoretisk idé om at kunnskap og moral, det former gode politikere. Nå må vi videre. Platons ideer, altså for å forstå hva en ideal stat er, eller en rettferdig stat er, så lager han en idealstat, og det er den første idealstaten, eller den første utopi som vi ofte kaller det for. Hvis vi kunne bygge den staten som vi ønsker vårt best, så hvordan ville den sett ut? Jeg sier den første, altså vi kan godt si at en del myter gir oss også en idé om idealstaten. Og Platons ideer om idealstaten forteller oss hvilken rolle filosofen skal ha, først og fremst. Og i stedet for en Sokrates som henrettes, så vil gjerne Platon ha han som konge. Eller i hvert fall i et eller annet styre. Filosofer, de er såpass gode mennesker, de har såpass godt kjennskap til sannhet, at det er de som bør styre staten. Men det er også andre roller. Han sier ikke at alle bør være filosofer. Han er ikke såpass universalistisk ennå. Vi får nok ikke en såpass universalistisk tanke før kristendom, som nok er de første tenkerne som sier at nei, dette er såpass viktig at alle bør gjøre det. For Platon så skjønner han at jo, bare noen mennesker kommer til å være filosofer, og han fremstiller Sokrates som en som gjerne sender folk videre, som ikke egner seg til den typen idé og den typen liv. Så i Platon så er det tre klasser. Den andre er da soldatene. Så vi har filosofene som styrer og soldatene som forsvarer. Og de skal også være filosofisk orientert i hvert fall. De skal ha en utdanning. Og det er noen som har sagt at dette er på en måte den første sorteringsskole. Fordi Platon utdanner noen til å være filosofer og noen til å være soldater. Og den tredje gruppa, de trenger nesten ikke noe utdanning i det hele tatt, og det er de som er bøndene. De produserer mat, og de forsyner staten. Og vi kan godt si at og huske tilbake til spesialiseringstanken fra de første byene i Mesopotamia. Og da hadde i selvbergingsjordbruket bøndene vært hele greia. Både soldater og filosofer var byfunksjoner som utvikler seg først når vi har en overflod og vi kan organisere oss litt bedre.
Men nå kan det godt spørres, hvorfor trenger vi forsvarere, hvorfor trenger vi filosofer? Det er ikke så tydelig hvilken funksjon de har som, for jordbruket. Og Platons, og alt har blitt snudd på huet. Som dere husker, så måtte jeg rettferdiggjøre politisk ledelse og byfunksjoner og byer i det hele tatt, ut fra jordbruk. Fordi vi må overleve på et eller annet vis. Vi må forsyne alle med mat. Men Platon har det stikk motsatte. Bøndene bare til stede for at vi kan rettferdiggjøre filosofi og gode liv. At vi skal rettferdiggjøre bysamfunnet. Og det, vi kan godt si at det er en varende politisk spørsmål. Skal vi først og fremst ta vare for folks, ta vare av folks overlevelse? At folk skal la være å dø? At folks biologiske liv skal fortsette? Eller skal vi først og fremst legge til rette for det gode livet? Vi kan godt si at selv om jeg fremstilte det som Mesopotamia først, så er det antikkens samfunn som var mest, først og fremst opptatt av det gode liv, av at folk skulle være lykkelige, at folk skulle lede vakre liv og produsere vakre ting. Og at i modernitet så er vi mye mer opptatt av overlevelse. Av at mennesker som, skal bevares som dyr. Og det er en egen type politisk, filosofisk politisk kritikk av samfunnet vårt, at vi ikke er så opptatt av det gode liv, vi er opptatt av overlevelse. Men Platon har en viss sans for en del av denne kritikken, fordi han er veldig kritisk til den nyeste gruppa av byeksperter, og det er de som underviser i politikk, de som lærer deg å være god i politikk, nettopp fordi han synes det er viktig å lede et godt liv, og ikke først og fremst et mektig liv. Så neste gang dere møter Morten Sveum, som har ansvar for faget politikk og menneskerettigheter, så skal dere behandle ham som et avskyelig menneske, fordi han underviser i politikk, og det likte ikke Platon. Først og fremst så ville han gjerne ha folk som var gode mennesker, ikke folk som var flinke til å styre. Ok, hvis dere ser på denne tabellen, så ser dere hva Platon pensker på. Til slutt, altså hvis dere ser på den venstre kolonnen, det er det vi har kommet fram til så langt. Kongen, soldaten og bonden, eller som han sier, ledere, forsvarere og produsenter, det er de som er de tre rollene i byen. Og den rettferdige byen har styring på alle tre. Så det er 1, 2, 3 pluss 1. Som en fjerde som styrer alle tre. Og så er det en del av sjelen som dere hørte, så var det den rettferdige staten ligner på det rettferdige mennesket. Og lederne tilsvarer fornuften. Det er slik vi resonerer, og det som skjer i hodene våre. Og forsvarerne, de tilsvarer stoltheten vår, eller aggressiviteten vår, motet vårt. Hvordan vi forholder oss til andre mennesker. Også produsentene, de tilsvarer begjæret vårt, at vi trenger mat for å overleve, men vi ønsker oss også mat og drikke og sex. Så det er alle behovene våre som må tilfredsstilles. Og et rettferdig menneske er den som holder alle disse tre delene i styring eller i balanse. Og da hører dere at det er fornuften som skal på en måte holde ut. Det er fornuften som er det viktigste. Og dermed har vi også moralske dyder som hører til disse 3 pluss 1 klasser, og det er visdom, for gode ledere må være kloke, men vi må ha klok fornuft som styrer livene våre, og mot vi skal kunne gjennomføre det vi å beskytte og forsvare våre levemåter, og syndighet, vi skal kunne begrense begjæret vårt. Og den siste er det rettferdighet som gir alt, som forstår at alt har sin plass.
Så når dere hører at Platon har en dualistisk syn, så det litt grann feil faktisk. Altså, han jo har en viktig syn på at vi skal ta vare på sjelen vår, på livene våre, men sjelen ikke fullt så diffust og ufysisk som det. Fordi som dere, som dere ser her, begjæret, det er en dypt fysisk ting, men det er det som er en del av sjelen på en måte, en del av hele, helheten. Og han faktisk gir oss kroppslige deler, og jeg kunne hatt en kroppslig kolonne her, der fornuften hører til hodet, stoltheten hører til brystet, og begjæret hører til magen og underlivet. Det som vi ikke finner i boka er at det er en viss klasse, klassemessig resultat av dette. Fordi da Solon innførte sine reformer, så var det de som bodde på marka, som det var de som var de rike, selvfølgelig, fordi det deilig å være på marka. Og det var forhandlerne, eller handelsstanden på en måte, som bodde på kysten. Og det var de som var i utlandet og forholdt seg til andre stater. Og produsentene, bøndene, de bodde på bakkene. Og Solon innførte demokrati og styring ved å behandle hele byen og forene hele byen med hverandre. Altså, vi kan godt se en geografisk aspekt av dette. En ting som ingen historikere helt vet hva de skal gjøre med, er at denne 3 pluss 1 struktur ser vi i andre kulturer også, selv om vi pleier å behandle dette som en veldig spesifikt platonsk idé, så ser vi også disse 3 skråstrekk 4 funksjonene i andre kulturer. Vi har for eksempel fra den universale kongen fra India, som hadde 4 barnebarn, hvorav den ene hadde mange gaver, den andre var en god soldat, og den tredje var opptatt av rettferdighet og styring, og den fjerde var på en måte en generell religiøs menneske, og det var først når man hadde disse 3 pluss 1 funksjon at man kunne, at den universale kongen kunne styre på en ordentlig måte. Men, og det er liksom førhistorisk India, men førhistorisk Irland av alle steder har også en lignende tredelt funksjon der kongen krevde at folk ikke skulle være sjalu eller miste kontroll, eller ha pengebegjær. Altså, de skulle ha tilstrekkelig sannhet, rettferdighet, som da tilsvarer fornuften og lederne. De skulle ha tilstrekkelig mot. De skulle ikke være en kujon. Det tilsvarer forsvarerne, og de skulle ha tilstrekkelig forsyninger. De skulle ikke mangle. De skulle være reis. Og det er først når man har disse 3 funksjonene, at du kan være den universelle kongen. Det er ingen historikere som helt vet hva vi skal gjøre med det, men det er i hvert fall noe litt mer grunnleggende enn en bare Platons ideer. Er dette et demokratisk syn på staten? Svaret er nok bare nei. Platon fremstiller en sokratisk som var mye mer opptatt av oligarki og tyranni. Platon hadde en viss affære med tyranni, om at han var rådgiver for en tyrann i Sicilia. Han ser ikke ut til å ha anbefalt demokrati der. Er det totalitært? Ja, jeg tror vi egentlig kan si at det er totalitært. Det er litt sykt å ønske at min egen gruppe skulle styre over hele staten. Og det er akkurat sånn som jeg hadde insistert på, at man måtte være lærer for å gå på Stortinget.
Men det også er også sånn at han anbefalte å bruke myter, slik at alle voksne mennesker ble fortalt en myte om at oppdragelsen deres og barndommen deres bare var en drøm, om at men faktisk så ble vi til alle sammen som voksne mennesker, og vi er lagd av jern, bronse og gull, og alle de som finner jern i blodet til sine medmennesker, de skal sende dem til bønner. Alle de som finner bronse i sine medmennesker, så skal de sende dem til soldatene, og alle de som finner gull i blodet, så de skal sende dem til styrerne. Og det er en metafor selvfølgelig, fordi alle skal kunne leve med disse standene. Du skal ikke prøve å komme deg ut av klassen din. Og det er en dypt problematisk idé om å prøve å bruke sånne kunstneriske former for å overtale folk til å ikke demonstrere eller flytte seg ut av sine egne kar. Er det rettferdig? Det vi kan si er at hvis det er slik at det bare er de gode menneskene som styrer, så kan vi godt si at det ville vært en rettferdig stat. Vi kan godt si at de ville alltid gjort det riktige. Men er det strukturelt rettferdig? Nei, fordi det er masse mennesker som sitter uten makt i det hele tatt. Vi kan godt si at Platon hadde en ganske stor tillit til at om disse folk finnes, sånn at filosofer faktisk ville styrt på en ordentlig måte. Aristoteles derimot, som vi studerer i den neste forelesningen, som blir mye kortere, syntes ikke det var særlig sannsynlig. Og så er det noen som prøver å unnskylde Platon ved å si at det er det eneste mulige i den spesifikke politiske situasjonen, fordi Aten hadde tross alt tapt krigen mot Sparta, og oligarki var på en måte en standard i Sparta. Men nei, egentlig ikke. Altså, Aten hadde blitt demokratisk nesten med en gang etter at de tapte krigen mot Sparta, og Sparta hadde innført oligarki. Det var ingen skam å være demokratisk, det var bare Platon valgte å la være. Husk alltid at dette, jeg har fortalt dere masse om boka om staten av Platon, men vi vet aldri hvor mye av dette er Platons og hvor mye av det er Sokrates sin lære. Antagelig så er det mesteparten at dette handler om Platon heller enn Sokrates. Ok, neste forelesning er Aristoteles.